Det neste vi skal snakke om, det to ting. Det ene estimeringsteori, estimering av ukjente parametre, og det neste etter der igjen, det kontraster. Kontraster bruker vi for å finne ut hvilke myer forskjellige fra hverandre, hvis de forskjellige. Men for å komme dit, så må vi estimere myene først, og sigma. Vi har modellen her, skrevet på to måter, to ekvivalente måter, som vi argumenterte for sist. Og vi antar også i tillegg, som vi ikke har nevnt så nøye forløpig i denne sammenhengen, at alle observasjoner er uavhengige av hverandre. Så målingen på en gris skal ikke være avhengig av målingen på en annen gris, for eksempel, hvis vi, det det vi observerer. Og så står det nederst her. Når vi har en sånn modell, og uansett hvilken modell vi jobber med her i Stat 100, så skal vi forstå hva parametrene er for noe. Myene, for eksempel. Parametre som vi forstår. Og i modellen for enveis varianseanalyse som det jobber nå, enveis, altså det ligger i det ordet at vi har en faktor som vi observerer. Og der har vi K pluss en parameter. Det er my 1, my 2 til my K, forventningsparametrene, og så er det sigma, den siste. Og det kommer ikke som noe overraskelse når vi skal estimere forventninger i gruppen nå, at vi bruker utvalgsgjennomsnittet vi har fått i gruppa som estimator for forventninger. Det er ganske naturlig. Så my i hatt, estimatoren for my i, igjen, har vi en hatt over en parameter, så er det estimatoren. Og estimatoren er en matematisk regel som bruke observasjoner som vi har fått til å gi oss et estimat. Den matematiske regelen står der. Ta gjennomsnittet av alle y-er i gruppe i. Da får du estimat. Så den er ganske grei. Og det, igjen, det er den beste estimator for mye som finnes. Den har minst varians, minst usikkerhet. Den er forventningsrett. Så var det den siste, sigma. Og der jobber vi med, først med estimering av populasjonsvariansen, altså sigma i andre. Den her, ja, la oss ta det først skriftlig her. Dere husker kanskje fra to utvalgssituasjoner at vi hadde en såkalt SP i andre, pooled varians, der vi kombinerte alle observasjonene fra to grupper, der vi antok at det var felles sigma i begge grupper, og kombinerte begge estimater av utvalgsvariansene ved å ta N1 minus 1 ganger utvalgsvariansen i gruppe 1, pluss N2 minus 1 ganger utvalgsvariansen i gruppe 2, og så delte vi på N1 pluss N2 minus 2 for å få et felles vekta estimat på sigma i andre. Nå skal vi gå fra to grupper til K-grupper, og egentlig så bare gjennomfører vi en generalisering av den formelen der. For K større enn 2, og det gjelder også for K lik 2, større enn lik kan vi skrive da, en slags SP. P i andre, det blir N1 minus 1, S1 i andre, pluss N2 minus 1, S2 i andre, og så tar vi tredje gruppe, minus N3 minus 1, ganger S3 i andre, og sånn kan vi fortsette til NK minus 1 ganger SK i andre. Hver S i andre er nå 1 delt på ni minus 1,
sum I J, skal vi se, N I minus 1, sum J en til N I, Y I J minus Y I strek I andre. Utvalgsvariansen I gruppe I. Og så deler vi det her på N1 pluss N2 pluss N3 pluss plus, plus, plus NK. Og I stedet for å trekke fra 2 som vi hadde I den regelen der oppe, som skyldtes at vi måtte estimere 2 forventninger, så må vi nå trekke fra K. Fordi vi estimerer K forventninger, 1 I hver gruppe. Hvis vi nå tar det som står her, formelen for utvalgsvariansen, og setter inn her, så får vi N1 minus 1 for gruppe 1, delt på N1 minus 1, sum Y1 J minus Y1, nei, 1, strek I andre. Da har jeg gjort det for I lik 1. Og sånn kan jeg fortsette for alle grupper, så vi ender opp med nk minus 1. Så får vi en nk minus 1 ganger sum yk j minus yk strek I andre. Og så bruker jeg at totalsummen av alle n, det lille n. Så da deler jeg bare på n minus k, slik. Men nå kan jeg stryke den, og tilsvarende for alle ledd, alle de nk'ene der bare forsvinner. Og da har jeg slike summer for I lik 1 til k, av enkeltobservasjoners avvik fra gruppegjennomsnittet. Så vi ender opp med en dobbeltsum, I lik 1 til K, sum I hver gruppe, J 1 til N I, ta Y I J, trekk fra gruppegjennomsnittet Y I, kvadrer og del på N minus K. Og det som står her, det SSE delt på N minus K, og det igjen lik MSE. Som en liten regning nå har jeg vist at MS-error, som står I ANOVA-tabellen I output fra R, en slik pooled varians. Et felles varianstestimat for sigma I andre, basert på alle grupper. Så det der blir vår sigma I andre hatt. Og da tar vi pause. Oppsummerer vi estimeringsdelen, så har vi nå funnet estimatorer for alle modellparametrene, så vi har myi-hattene her, og så har vi nå vår estimator for sigma I andre, som den her MS-error. Og da det jo enkelt også å finne estimator for sigma, ved å ta kvadratrota av MSE. Standardfeilen til my I hatt, står det. Vår estimator for my I, altså my I hatt, gruppegjennomsnittet YI, og variansen til my I hatt, som altså variansen til y I strek, variansen til et gjennomsnitt, alltid lik variansen til enkeltobservasjoner,
delt på antall observationer som vi har tatt gjennomsnittet over, altså NI. Men så er sigma I andre ukjent. Derfor blir estimat på variansen til my I hatt, en slags hatt over den, blir da MSE delt på NI. Så vi setter inn vårt estimat for sigma I andre. Tar vi kvadratrot av den, så får vi standardfeilen, og da ser vi at her burde det stått kvadratrot der. Så der var det en liten feil I sliden. Standardfeilen, som altså estimert standardavvik til my I hatt, blir kvadratrot av MSE delt på N, kvadratrot av NI. Ja, det var nesten rett. Skal vi se, jeg må ta bort en liten bit her. Sånn. Kvadratrot av MSE delt på kvadratrot av NI. Skal det være. Så det skal vi bruke igjen litt senere når vi kommer til kontrastanalysen, når vi skal sammenligne myer. I en R-utskrift, eller hvilken som helst statistisk programvare, så får vi gjerne da ut denne variansanalysetabellen, og her står jo da MS-error, MSE her, 17,67, og det altså vårt estimat på sigma I andre, som nå den uforklarte variansen I grisevekter, som felles for alle fortyper. Vi tror det. Nederst her har vi en oppsummering av gjennomsnitt I hver gruppe. Så for fortyp 1 så får vi gjennomsnitt på 79,67, og det jo da vår my 1 hatt, vårt estimat for gruppe 1 forventninger. Tilsvarende for gruppe 2 og gruppe 3. Så her har vi alle estimat.